Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal jeg snakke om den sjampoen her. Den videoen her har jeg kalt fra topp til bånd. Hvorfor jeg kaller den det er fordi at den sjampoen her har vært på en måte på toppen av lista over favorittsjampoene mine lenge, i hvert fall et par år nå. Og nå har den falt helt til bånd. Jeg har brukt den her nå ganske mye i sommer. Og av en eller annen merkelig grunn så gjør den håret mitt så utrolig tørt. Det begynte etter at jeg farget håret i juli, tror jeg det var. Og rett etter at jeg farget håret så begynte jeg å bruke den her igjen. Og så trodde jeg kanskje det at det var det at jeg hadde farget håret som gjorde det, for håret mitt ble så knusktørt. Og det floka seg så fælt. Jeg har aldri hatt et problem med floker i håret noen gang. Kanskje når jeg var barn, men det husker jeg ikke så mye av, men i voksen alder så har jeg aldri hatt problemer med at håret mitt floker seg. Jeg har ikke tenkt på en måte å bruke en balsam eller balsamspray på grunn av floker før nå. Løsningen min har vært å bruke den her. Det er Macadamia Natural Oil Deeper Hair Mask. Jeg bruker den 2-3 ganger i uka når jeg vasker håret mitt som en slags balsam hårmaske kombo ting, og det har hjulpet veldig. Håret mitt blir fortsatt tørt, men på grunn av den så blir det ikke like mye floker, og det blir mykere, men det har vært en sånn rar greie med at det har vært så tørt, og jeg har egentlig aldri hatt noe problem med tørt hår heller. Mistanken begynte å falle på den sjampoen her. Jeg innså også at jeg ikke har sagt hva den heter, og det er Matrix Biolage Hydra Source. Men jeg var sånn, det kan umulig være den sjampoen her. Jeg har jo brukt den så lenge, og jeg har aldri hatt et problem med den. Han har gjort håret mitt så utrolig mykt og deilig. Så jeg var sånn, nei, det må være en annen forklaring. Det kan umulig være den sjampoen her. Så det jeg gjorde var at jeg bytta sjampo. Jeg bruker nå en annen Matrix-sjampo. Problemet er helt vekk. Håret mitt blir ikke tørt. Jeg hadde med meg den andre Matrix-sjampoen når vi var på ferie. Vi var borte en hel uke. Jeg brukte ikke den Deep Repair Mask-tingen i det hele tatt mens jeg var på ferie. Og håret mitt har ikke vært tørt og ikke floket det. Noe som vil si at konklusjonen er jo bare det at dessverre så er det den her. Jeg vet ikke om det er det at noe forandret seg i håret mitt når jeg farget det, som gjorde at kombinasjonen med den her ikke fungerer lenger. Men dessverre så kan jeg bare ikke bruke den sjampoen her lenger. Det er litt trist fordi at han har vært så veldig bra tidligere, men sånn skjer. Det kan godt hende at det bare er sånn som skjer innimellom, at en sjampo kan funke fint en liten periode, og så bare blir et eller annet forandrer seg. Om det er noe med sommerlufta, det at det har vært varmt ute som gjør det, det vet jeg ikke, men jeg kommer nå til å på en måte legge den sjampoen her på hylla. Jeg brukte flaska, det gjorde jeg, for at jeg var sånn, nei, jeg skal ikke sløse den, for at den er en ganske dyr sjampo, men jeg kommer ikke til å kjøpe den på nytt. Det kommer nå til å bli at jeg fortsetter å kjøpe den andre Matrix-sjampoen min, som jeg ikke har hatt noe problem med i det hele tatt. Jeg lager ikke den videoen her for å rakke ned på den sjampoen her, eller liksom være sånn, for noe dritt. Det er bare det at han funker ikke lenger for meg. Jeg har nevnt den sjampoen her såpass mange ganger i favorittvideoene mine og sånne ting, så jeg tenkte at det hadde vært en litt morsom vri da, å lage en video sånn som det her. Hvis det er andre ting vi finner som på en måte går inn under samme kategorien, så kommer sikkert fra topp til bånd til å komme tilbake igjen. Tusen takk for at dere så på den videoen her. Hvis dere har vært borte i noe lignende, så legg igjen en kommentar under her, og kanskje dere har noen tips eller råd, eller har en forklaring på hvorfor det her skjedde. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!